Her på Tullinløkka i Oslo ligger Kulturhistorisk museum. Hit kommer alle de arkeologiske funnene som arkeologer gjør på Sørlandet og Østlandet, slik at vi kan forske videre på dem. I dag tenkte vi å vise dere noen av de mange spennende utstillingene som vi har her på museet. Ja, velkommen til Vikinger, vikingtidsutstillingen her på Kulturhistorisk museum. Utstillingen viser kanskje de mest eksepsjonelle, ikoniske gjenstander fra vikingtid. Den store gullskatten fra Hoel i Buskerud. Vårt eneste vikinghjelm som er bevart. Det er masse våpen. Det er kule smykker. Det er på en måte godbitene fra vikingtid. Disse vises mens vi bygger nytt vikingtidsmuseet, slik at publikum kan ha noe vikingtid å se på. Her står vi foran en sølvskatt fra forholdsvis tidlig vikingtid. Og den er et prakteksempel på hvordan tidlig vikingskatter, sølvskatter, så ut. De ofte bestod av mynter. Her har vi faktisk arabiske mynter. Så er det oppkappete sølv, og så er det fine ringer. Så hvis vi tenker et livsløp, så har vikingene fått inn sølvmyntene, kanskje fra kalde fatet, andre steder. De er smeltet i ovn, og så har de laget sine egne skandinaviske ringer. En ring var noe man kunne bære verdisaker på selve kroppen, men det var også en måte å knytte forbindelse. Hvis jeg skulle ha deg som min allierte, så kunne jeg gi deg en sølvring, så knytter vi båndet sammen. De oppkappete sølv viser hvordan man kunne handle før pengerøkonomien slo ordentlig gjennom. Man klippet opp biter, og så kunne man megle om hvor mye sølv man skulle kreve for å betale noe. Man kunne veie sølvet på sånne balansevekter og bli enige om en pris og utføre kjøpet. Sølvskatten her kommer faktisk fra Oslo, fra Theisen. Så vi synes det er litt kult å også ha noen Oslo-skatter. Oslo var faktisk litt av en bakevje i vikingtid. Vi har også et sverd her som knyttes an til historien om Knut den Mektige, kanskje. Det er sverdet fra Langeid. Og den har blitt gravet fram i de siste årene, i 2011. Den ble funnet i en type litt merkelig gravkonstruksjon, et lite hus, en innhegning, som holdt en grav. Så det er en førkristent grav, men allikevel har sverd noen kristne elementer. Så kanskje har den tilhørt en som har reist ut, har vært i tjeneste hos Knut, har fått den prektige sverdet, har kommet tilbake. Kanskje han har blitt kristne, men hjemme på Nedre Setesdal så har familien holdt på de gamle skikkene, så fikk han en førkristen, en gammel, tradisjonelt vikinggrav. Sverdet har faktisk kristne elementer som kors, og den har en liksom latinsk skrift. Det sies at Knut den Mektige ga slike praktfulle sverd til sine folk. Så kanskje har mannen fra Langeid kommet tilbake fra tjeneste i England, for eksempel. Nå står vi foran en av de virkelig godbitene fra vikinger. Det er hjelmen fra Gjermundbu i Buskerud. Det kan vi også koble sammen på ringbrynje. De var jo funnet i samme grav. Det var faktisk graven til en stor mann på innlandet på den tiden. Vi viser bare de to tingene, men graven inneholdt en rekke våpen. Fem bisler, så det viste at det var fem hester med i graven. Det var en stor kjele, det var spillebrikker. Det var en av de rikeste vikingfunnene vi har fra innlandet. Han faktisk knyttes til en som har vært på ferd østover. Han kan faktisk ha vært blant de som reiste østover langs flodene,
og tjenestegjorde faktisk kanskje hos kongen i Ukraina. Den knyttes kanskje spesielt på hvordan man har hjelm og ringbrynje i samme grav. Det er veldig sjeldent i norsk vikingkontekst å ha hjelm. Det er ikke bare sjelden, men det er faktisk den eneste. Ringbrynje er også sjelden. Men den kombinasjonen kjenner vi til i de østlige kildene. Og det kan tyde på at kanskje han har kommet tilbake fra reisen med nettopp disse tingene. Det er også knyttes an noen gjenstander som tyder på at det har vært en slede med i bildet. Og vi tror at hans begravelse fant sted på vintertid. Det er også isbrodder knyttet til hestene. Så vi tenker oss en begravelse som han ble kjørt opp i sleden, lagt på kremasjonsbålet, det ble tent på, så ble det en storslagne begravelse. Nå står vi inne i utstillingen som heter Kollaps, og i denne delen av utstillingen så handler det om pionerbosetninger, altså de første menneskene som kom til Norge etter at isen trakk seg tilbake. Og de gjenstandene som man ser rundt omkring her er jo redskaper som de brukte, og de er i stor grad kommet frem gjennom store utgravninger, og særlig fra E18-prosjektet som vi hadde for noen år siden, som har ført til større kunnskap om de første menneskene her i landet. Det landskapet de kom til så jo ganske annerledes ut enn det landskapet vi har i dag. Vi har her en modell som viser at isen trekker seg tilbake, og da sto jo mesteparten av landskapet under vann, men så jo etter hvert som landhevinga tok tak da, så ser at det landskapet vi kjenner begynner å komme frem fra vannet. Scenografien i denne utstillingen her skal jo delvis vise is, og du har et bakteppe av en enorm brekalving. Men det er også et rutenett her som skal vise at det er sånn arkeologene jobber når de skal på en utgraving, at de deler opp i rutenett og så graver frem. Det vi finner fra steinalderen er jo stort sett steinredskaper, men noen ganger er bevaringsforholdene så gode at vi kan finne sånne fantastiske ting som det her, som kalles for søgnekvinnen, som er altså en begravelse. Det var vel ett av tre individer som var begravd sammen, og så har den gravplassen ble oversvømt av vann, som gjør at dette er så utrolig godt bevart som det er i dag. Og det er altså fra eldre steinalder. Og ikke så langt ifra der hvor søgnekvinnen ble funnet, så ble det også gjort funn av denne hakken her, som er av bein eller gevir. Det tror man er et fangstredskap som seljegerne brukte på den tida. Det kan jo minne litt om den type hakapikk som seljegere har brukt i nyere tid. Nå er vi inne i den delen av utstillingen som handler om makt, og det å kategorisere ting i ulike kategorier er også en måte å utøve makt på. Og en kjønn er jo en sånn universell kategori som vi har prøvd å illustrere her med en rekke kvinnefigurer. Og blant alle disse kvinnefigurene så finner man noe som første øyekast ser ut som en litt unnselig stein, men det er faktisk den berømte Venus fra Svinesund, som ble oppdaget under Svinesund-prosjektet, et ansatt veiarbeidsprosjekt. Det er en liten fossil av et hjerteskjell som har blitt slipt slik at man, det ser ut som ja, hoftepartiet på en kvinne. Den gjenstanden her, det er en samisk trommehammer, eller runebommehammer, som det har blitt kalt. Og den ble funnet i Rendalen. Så langt syd mente man på 1800-tallet og langt opp på 1900-tallet at der hadde ikke samene vært. Og det har betydning, fordi hvis man ikke har vært der historisk, så har man heller ingen rettigheter til å oppholde seg der i området. Men dette er jo et syn som har blitt endret nå i senere tid, og etter hvert som man også blitt klar over at det er store fangstanlegg for rein i området der også.
Det som er helt unikt med akkurat denne trommehammeren er at den på ene siden har dekor i såkalt ringerikstil, som vi kjenner, og det er en av de aller siste vikingtidsstilene, og den er mest kjent fra kristne billedstener og fra dekorasjon på kirker. Og så på den andre siden så er det dekor i en mer tradisjonell samisk stil. Og kanskje betyder det at kristendommen og den samiske religionen på den tiden ikke var så forskjellig. Dette er Norges eldste hjul. Det ble funnet utenfor Sarpsborg ved en stor utgraving som var der i 2003. Og da fant man 11 husrester, altså nærmest en landsbylignende struktur. Og blant de husene så lå det en brønn, og oppi den brønnen så fant man dette hjulet. Det er nok et godt brukt hjul, det bare preget av en del slitage. Grunnen til at vi har med det i den utstillingen er for å vise at kua, var ikke, og særlig oksen, da, det var ikke bare melk- og kjøttprodusenter, men det var også traktoren i det gamle landbruket.